Nå stikk jeg av, gidder ikke mer. Fuck luddelappen. Hei, går så fort. Ha, nå er jeg borte. Hallo, hallo YouTube. Velkommen tilbake til luddelappen. Dette er episode 5 av luddelappen, faktisk. Ja, i dag så skal vi ta en titt på teleportation mod. En dritkul mod. Som jeg har funnet. For her i luddelabben så har vi et eget rom for teleporteringstesting. Det har vi fått opp nå i det siste. Vi har også fått opp en kantine og noen greier. Hvis noen blir sultne her, så har vi jo det. Og vi har bygd på litt på luddelabben nå i det siste, egentlig. Vi har fått mye nytt her. Men her har vi teleporteringstestinga, og det er her vi skal være i dag. Vi har mye å teste ut her, sånn. Her sånn har vi noe fra en annen dimensjon. Vi har en portal der borte til en annen dimensjon. Vi skal ta titt på det senere. Men dette her sånn er basically bare gresset fra den dimensjonen. Og den heter Teleportation Grass. Eller jeg har forkortet det til TP Grass. Alt som det står TP står for Teleportation. Bare sånn, keep that in mind. Så dette er Teleportation Grass. Den ser dritkul ut. Og hvis du plasserer den sånn, så ser den sånn ut da. Den er, jeg synes det er litt kul. Neste på liste er Teleportation Dirt. Ser slik ut. Og ja, de har egentlig ikke noen spesielle funksjoner i det her. Akkurat som vanlig gress og dirt, egentlig. Bare at det er spesial dirten til den andre dimensjonen. Teleportation-dimensjonen. Dette er noe som kalles Teleportation Ore. Den har vi i luddelabben forsket litt på. Du kan faktisk få opp til 3 slike teleportation shards som du får fra denne blokken her, sånn. Du kan få opp til 3 stykk. Du kan også få 0, og du kan få 2. Ja, du kan egentlig få 1, 2, 0, 1, 2 eller 3. Dette er en TP-blokk. Da bare bruker man disse teleportation shards, og så får man en TP-blokk. Jeg synes den er dritfancy. Den er dritkul, rett og slett, og den brukes til å lage denne portalen her, som dere kan se. Ganske fancy shit, synes jeg. Og dette her sånn er Teleportation Orb. Vi bruker den i noen crafting recipes. Det er egentlig bare å ta Teleportation Shard i midten med masse glassrud, så får man en Teleportation Orb da. Her har vi litt våpen. Det er egentlig bare disse 3 våpenene som er med. Og så har vi et test-objekt her sånn. Oi, nå har jeg suttet på Peaceful, vet du, da går det ikke. Disse sverda og det sverde og den bua har en spesiell funksjon, nemlig at du kan sette et punkt hvor du vil at det du slår på skal teleportere. Slik at jeg har satt i pointet til å være her sånn, så når jeg slår den så teleporterer zombien seg bort hit. Så der, det fungerer ganske heftig. Du slår på den og teleporterer seg der. For å sette punktet så bare holder du inn i shift. Og så trykker du høyreklikk, og da ser du «Successfully set cow cords», står det nå. Så hvis jeg slår han nå, så blir han teleportert bort hit, som jeg satt til punktet. Ganske fancy, synes jeg da. Den har 4 attack damage, så det er egentlig ikke sånn superbra. Men den teleporterer da. Det er det som er bra. Og forresten, dumme zombie stikker. Ikke drikker de noe mer med deg nå. Vi kan altså teste bua, den gjør egentlig akkurat det samme. Bam! Så er han der. Men han fløy vist inn i veggen, av en merkelig grunn. Det gjør ikke noe for oss. Dette er bare et testtigerom, så vi driter egentlig litt i zombiene. De skal egentlig bare, de skal ikke engang være her, de. Her har vi 3 staver, og vi har litt kjøtt. Dette her så får du fra mob, som er med i denne modden her. Dette er raw endermeat, og dette er cooked endermeat. Raw endermeat er den du får fra finnen. Den gjør ikke noe spesielt. Det healer deg bare litt i hunger. Cooked endermeat, den gjør noe. Vi kan, skal vi se, game mode 0. Hvis jeg spiser den, kan dere se at jeg får speed 2. Oh yeah, du blir dritrask, rett og slett. Det er dritfancy, du kan bare wiii. Så det kjøttet der sånn er hellig. Du får ikke noe spesielt av den raw. Den er egentlig bare kjedelig og teit. Men du må jo ha den for å få den andre. Disse 3 stavene her sånn har hver sin funksjon. Portal wand teleporterer deg til en netherportal som du har bygd. Og hvis du går gjennom portalen, og så, for eksempel hvis jeg går og roter meg bort i nether da,
Så han, oi, nå husker jeg ikke veien tilbake. Den er der oppe, men ja. Så kan jeg bare høyreklikke. Og så flyr jeg visst inn i her. Men jo, her er portalen. Ikke sant? Du kan komme og finne portalen ganske lett. Det er egentlig det den gjør. Og hvis ikke det er en portal fra før i verden, så lager den også en portal, som er litt fancy. Jump one kan du på en måte bare teleportere deg, eller dit hvor du ser. Wow, da får vi ut av Ludlaben. Dette var virkelig ikke meningen. Men, her er det mye redstone and shit. Her har vi ESO. Her har vi vært før. Ut fra garasjen. Bilen har blitt stjålet til oss. Det er ikke bra. Vi skal få noen til å se på det. Altså, vi har etterlyst det. Men hvis jeg liksom ikke har lyst til å gå, så bare Oi, klar, jeg gikk ikke å gå bort igjen av gangen. Se, den er litt fancy. Bare, oi. Nå flyr jeg ut. Warp 1 kan du sette et punkt, og så kan du høyreklikke, og så teleporterer jeg til det punktet. Altså, hvis jeg holder shift og høyreklikker, så setter jeg til den blokken der. Da teleporterer jeg meg til den blokken jeg høyreklikker. Jeg kan også gjøre det her borte, bare sånn. I den blokken der, sånn. Kan jeg gå bort hit? Bam! Så kommer jeg hit. Den er ganske fancy, den også. Ja, da har vi egentlig testet alt som er i dette rommet. Vi har også litt testing i Teleportation Dimension. Dette er da portalen. Den er ganske lett å lage. Du bare tar tre opp, og så tar du på en måte tre inn. Og så adder du en på toppen og en i bånd. Kind of. Ja, dere ser altså da den er laget her. Det var veldig dårlig forklart. Men det som er greia med denne her sånn er at du må ha en flint and diamond for å tenne på den, ikke flint and steel. Og den har mye kulere flamme også. Se på den fancy flammen der. Så mye kulere. Og så lager den egentlig bare å ta en diamond og en flint. Det er ganske easy. Og så når du kommer inn i teleportation dimension, så ser det sånn her ut. Ganske stilig, synes jeg. Vi kan fjerne disse dumme blokkene nå. Ok, så her er teleportation dimension. Og så har jeg satt opp crafting recipeen for alt som egentlig har gått gjennom nå, som dere ikke har sett noe crafting recipe på. Så her er sverdet som vi lagde i sted. Ender pearls, obsidian stick. Og nå tenker du, hva er en obsidian stick? Jo, du tar to obsidian oppå hverandre, får man en obsidian stick. Skal vi se. Toggle downfall. Vi gir ikke av regn, altså, det er kjedelig. Dette er bua. Tre string, tre obsidian sticks og en enderpearl, så får man en bue. En enderpearl, obsidian stick og feather, da lager man pilene. Så det er ganske basic. Denne gikk vi gjennom innsatt, det er en obsidian stick. Dette er den orben som vi hadde i en andre dimension, som dere husker. Også obsidian sticks, da får man en warp wand, den som man kan sette et punkt til. Vi kan for eksempel sette punktet her, og så høyreklikker man, og så kommer man dit. Dere husker den. Det er ganske lett å lage, egentlig. Dette her sånn er en portal wand top heter denne. Det er bare obsidian med en flinten stil i midten. Og her brukes den. Den lages for å lage denne portal wanden. To obsidian sticks og en portal top ting. Og her sånn obsidian sticks og en watching eye. Og den tror jeg blir droppet fra denne mobben som vi ser her. En watcher. Det er en mob som denne modden adder inn da, og vi har forsket litt på den i Ludlaben, og den er veldig rar, den er veldig, veldig sær. Den dropper kjøtt og så videre. Vi er ikke helt ferdig med testinga, men den er som en endemann, kan du si. Den teleporterer seg litt rundt og så videre. Her har vi den. Er den ikke søtt? Og så kan vi slakte den, Der fikk vi Watching Eye, og så fikk vi Raw Ender Meat. Ja, vi kan sikkert spåne fram flere barsene så dere får sett på de. Jeg synes de er dritfancy, jeg. De er samme lydene til og med som en endemann. Jeg synes de er dritkult. Nei, vi trenger ikke å legge dette igjen i kista. Dette her så kan vi egentlig fjerne. Det eneste vi trenger å forske på er egentlig Watcheren, så den har vi igjen i kista. Vi er ikke helt ferdige med å teste den i Ludlaben. Sist men ikke minst, så kan vi jo sikkert ta en titt på denne kule nye dimension. Dere ser her nede at den ser litt sånn rar ut. Boom. Så her har vi portal
teleport dimension. Spawner griser, spawner server, spawner kuer, spawner ikke alle slags dyr her. Men det som greia at du ser disse trærne, det cobblestone og obsidian. Så det ikke vanskelig å få tak i obsidian i denne dimensionen her, det jo rett og slett nesten ubrukelig. Det som den trengs her sånn nesten diamonds, altså, holdt jeg på å si. Her, det går helt fint an å mine nedover her også, som du sikkert kan se. Finner caves, ja, det veldig sær dimension, synes jeg. Vi i Luddelabben er ikke her så veldig ofte, for å si sånn. Vi liker bedre vår normale dimension, og vi har jo noen andre dimensions som vi har forsket litt på også. Men denne her så fungerer vel, den også. Vi har litt testing her bare, forløpig. Vi får se om vi får bruk for denne dimensionen her til nå. Hvis ikke så fjerner vi rett og slett hele sylamiten. Men jo, dette her sånn har egentlig vært hele teleportation mod. Jeg har download-link nede i beskrivelsen hvis du vil se på denne moden selv. Og dette her sånn er en teleportation sapling. Ja. Tusen takk for at du har sett på Luddelabben. Husk å trykke liker hvis du vil ha mer Luddelabben. Så snakkes vi neste gang. Ha det!